Hei, jeg heter Knut Sylte, ansatt som sjåfør på Furuset slakteri, og har også ansvaret for leverandørene i Gudbrandsdalen. Og området vårt går fra Lesja i nord til, som vi har ansvar for, Lesja i nord til Målvene sør omtrent. Samtidig så driver vi som rådgiver på Storfi. Å kjøre med tridekkere biler, og fordelen med å ha så god plass og mye rom, er jo at de kan dele opp og skille fra dyr hvis de må ha en spesiell hantering under transport. For da er jo underlagt strenge dyrevelferdskrav under transport.